Sie har andre klubber i dag 50 billetter hver til Stadekamp. Så stå på og hei fra dine spillere og vis igjen på tribunen. Thank you.
Men vi er jo nå med låtslaget som pågår på tribunene. Hver dag koster 25 kroner. Det en lang, lang liste med veldig bra premier ut for en person. Det er stopp, og så kan dere hente premiene som er annonsert.
hatt nå?
Jeg har meg selv dårlig samvittighet for å nevne flere ganger TV-aksjonen, som hovedårsaken til at vi her. Et lånt 25 kroner og et haug med flotte premier. Og husk, 2 kroner er alt skal til for å sikre vann livet ut for en person. Finner du ikke lånsenter, reis deg opp. Yeah!
stiger nå, kommer det ikke bli mer. Ja, altså det virker at han fremst hager seg i gang, men vi har det i gang for at to minutter så kan vi snakke oss litt derpå. Nå lar vi ikke få ha det bra, nå lar vi ikke. Nå planen frem og pause, ligger bak på å ta de tolkningene som sånn som så tolker igjen. Ja, jeg synes det veldig for mange aktive, klart det jo effektivt, men vi har tolke en sjanse for to mål, men jeg synes samtidig vi klarer å stå i gang med så kommer vi da pause om minutter, og hvor mange bytter og sånt der er ute? Vi har tre bytter i pause, vi har vårt utespillere, og så kommer vi da bytter til under veien og gang.
Det skal spilles minimum ett minutt tilleggstid.
mens TV-aksjonen har telt penger, så har vi telt tilskuere. Det offisielle tilskuerantallet i dag er 1308. Thank you.
første premiene nå. Første premie, S010 blå. Andre premie, A009 gul. Tredje premie, S15 blå. Fjerde premie, F for Fredrik, 28 blå. Og første premie, T for Tore, 22 grønn. Vi skal gjennom 32 premier, så det flere vinner sjanser. Rosa. 10. premie, X40 Rosa.
14. premie X29 rosa. Og 15. premie S20 blå. 16. premie A45 gul. Der var vi halvveis. Thank you.
Ja, trøyt kvartfer igjen, stig i 2012, så det ligner litt her på det som skjedde da. Ja, i 2012 så ledde vi 3-1 etter 65-66 minutter, og Viking vant 4-3. Nå har vi fortsatt 3-2 ledelse, og vi ser at det Viking som kjører, men vi ikke ferdige. Og når jeg merket til Signe Berntsen som kom til på topp nå, nummer 9, han spiller som i 4. divisjon i Forhavdu, og du ser at lederen har kvalitet av Yeah.
2012, når Viking ble under 3-1, var det nettopp Vidar Nesja som med to skåringer på slutten snudde kampen i Vikings fordel. Thank you.
Forhåpentligvis så er dette starten på en kjempeinnskott av Viking i Tippeligaen. De spiller sin neste hjemmekamp mot Ålesund søndag klokka 6 den 6 og 20. oktober. Så det er en mann å passe på, og det er Ivan Mischa. Men med så mange skåringer, så er det